Velkommen til Pixel News. Mitt navn Andrea Sagar. I dag vi på fylkesmesse for ungdomsbedrifter 2017, som holdt av Ungt Entreprenørskap, som i år fyller 20 år. Nå går vi videre inn i Rakkestadhallen og ser videre på messa. Kan du fortelle litt sånn kort om hva bedriftsplan deres og hva dere egentlig har sett for dere, dere kan gi til samfunnet og egentlig generelt alt egentlig? Vi i Lekenaturen har aktiviteter for SFO-barn, og vi vil gjerne skape verdier hos dem, større vennekrets, at de skal bli hørt og sett inkludert. Og derfor har vi håper at dette ideen vår skal da overvildre seg videre, slik at flere kan også tenke at det viktig at barna blir hørt, da. Så veldig bra utført ut. Hvordan ser du for deg dagen i dag kommer til å gå? Det kommer til å bli veldig bra, tror jeg. Det veldig mange flotte andre ungdomsbedrifter som har flotte ideer og sånn. Det blir spennende å se på resten av den. Ja, jeg får bare ønske deg lykke til videre, og tusen takk for at du tok deg tid. Dere tok jo da med dere to veldig tidlige seier hjem. Det vel en veldig god følelse å få en så god pangstart på dagen. Ja, det veldig deilig. Vi har jobbet veldig lenge for det her. Så det deilig å se det at du får belønning for det. Ja. Men hvor Aeva ideen kom opp og firmanavnet? Nei, altså, ideen kom jo opp av at vi så den nye AirPodsen som ble lansert, og vi så det at det var en enkel måte mulig at vi kunne miste dem. Og da kom vi da opp med produktet AirStrap for å forhindre dette, da. Men Aeva, har det noe betydning? Er det noe forkortelse på det, eller er det bare et fancy navn? Betydning? Ja, det har betydning. A-en for André. En for Emil, W-en for With, A-en for Alexander. Det var en veldig lurt valg av bokstaver. Ja, så da blir det Alexander, Emil med... Nei, André, Emil med Alexander da. Ja, helt fantastisk. Hva din oppgave oppi alt dette her? Jeg har ansvar for messa nå i dag. Jeg ansvarlig for videregående og høyskole i Ungt Entreprenørskap Østfold. Det jo en veldig stor jobb. Hva det innebærer? Hva du må gjøre for å få i gang noe så stort som det her? Nei, det mye jobb som står bak, men jeg har gode kollegaer som hjelper meg, da. Vi har masse folk fra Rakkestad lokalmiljø som med oss og hjelper oss med det. Og så må vi rigge stand og gjøre messeområdet og gjøre alt klart til messa. Og kontakte jury fra næringslivet som skal komme oss og sitte i jury denne dagen. Og kåre de ulike vinnerne, da. Og så må vi ha påmelding fra alle ungdomsbedriftene. Vi har 90 ungdomsbedrifter her i dag som skal delta i ulike konkurranser, da. Ja, det jo ikke noe hemmelighet. Det jo mange her i dag, og det veldig, veldig mange gode konkurrenter. Jeg personlig har jo allerede trekt ut noen av mine favoritter. Det sånn at du har noen favoritter, eller klarer du å holde deg veldig objektiv akkurat til det emnet?
Selvfølgelig sånn for meg så har jeg noen favoritter, for jeg ser jo at det noen som har jobbet veldig bra I år. Vi ser jo på de som har tatt initiativ og så gjør noe med det og har kommet en vei I prosessen, så det der evne og vilje til å ta initiativ og at det noe innovativt I ideen deres, det være som det et produkt eller tjeneste og virkelig har gjort noe med det, det jo de vi ser etter, de som klarer I løpet av et år å få realisert ideene sine. Og det mange som har gjort det veldig bra nå I år, så det morsomt å se. Nei, jeg får bare si tusen hjertelig takk for intervjuet og at du tok deg tid, og så får jeg bare ønske hele arrangementet lykke til. Tusen takk for det. Dere jo toastmastere eller konferansierer. Hvordan er det dere valgte det, eller ble utnevnt til det? Det var vel rett og slett fordi at vi stilte opp på messa her I fjor med vår egen bedrift og gjorde det ganske bra. Og etter det så har vi blitt forespørt for å holde foredrag I Fredrikstad, og da gikk det ganske bra. Og nå står vi her da, så de spurte om vi hadde lyst I år da, til å holde messa, så det hadde vi veldig lyst til. Dere to liksom sammensveisa I tidligere, eller det sånn at dere rett og slett ble kastet sammen her? Nei, vi begynte I samme andre klasse på videregående, og da ble vi kjent. Og jeg var styreleder I bedriften, og Silje var daglig leder. Så vi jobbet mye sammen, og så ble vi egentlig bare så gode venner som det vi har blitt nå. Vi jobber bra sammen, så ble vi en duo. Ja, men det jo helt fantastisk å høre. Det jo veldig mye gode ideer her I dag. Dere med på å dømme, eller dere kun på scenen og snakker? Vi for det meste kun på scenen og snakker, og så har jo vi fått æren av å dele ut jubelprisen I år, da, som en ny pris. Så den det vi som bedømmer, og det jo rett og slett hvem som lager mest liv på scenen når de får en premie. Men det jo rett og slett bare det å skille seg ut I mengden her, det 90 bedrifter. Så de som faktisk skiller seg ut, de blir jo lagt merke til. Så det veldig bra. Jo, tusen hjertelig takk for deres tid, og det kjempemorsomt å høre på dere. Og lykke til videre. Takk selv. Hva din stilling I jury? Jeg da medjury medlem I beste ungdomsbedrift, så den gjeveste prisen. Det liksom dagen I dag går til. Dere da fire stykken som sitter med makta til å få tårer til å trille og skrik til å bli høye. Hvordan er det dømminga foregår? Vi besøker de fleste standene her og vi hører på presentasjoner. Vi er godt forberedt på forhånd, så vi går gjennom alle forretningsplaner og innsendte dokumenter som presenterer de forskjellige kandidatene. Så vi grundige der, og så vi åpne og ikke forutinntatte når vi kommer hit. Så etter hvert så klarer vi å velge ut det vi mener toppen. Så topp 10, og etter hvert også da topp 3 og nummer 1, som representerer Østfold I NM. Du jo veldig viktig at du objektiv, men du sitter jo alltid igjen med den subjektive delen av deg som faktisk velger ut en favoritt. Blir det her med I dømmekraften din, eller klarer du faktisk å kun se på de målene de skal nå? Altså vi kan, subjektivitet blir det uansett. Det handler om hvem som klarer også å engasjere deg mest. Det et subjektivt opplevelse, men det kan også være veldig objektivt. Klarer du å engasjere en jury, så klarer du også å engasjere markedet. Så vi har her med veldig mange med høy kvalitet, men det også en krav om at du bør kunne engasjere og selge produktet ditt. Og det klart det skaper følelser, og der vi jo forskjellige alle sammen. Så, men vi lytter til de andre juryene, som da juryerer de fleste kriteriene. Og får gode innspill derfra også. Men vi tar en selvstendig beslutning til slutt.